Jeg har maskeplier i seg på i solnedgangen på Kiki Beach. Nå studentene har vært Så han fant opp et firma og et pseudonym og ga ut en bok om en fyr som finnes i virkeligheten. Ja. Men han dikta opp en historie omkring denne virkelige personen. Hvorfor bestemte han seg for å bruke akkurat denne stakkars fyren som har endt opp som romanfigur? Ja, så han som heter Thomas Skære Rasmussen Storbeck. Han er en konstnärskollega och tidigare vän till författaren. De har varit på resa tidigare och det blev också en bok. De har prövat att införa demokrati i olika länder, både Irak och den här boken handlar om att de ska återinföra demokrati i USA. Men de har liksom jobbat tillsammans, men den första boken, det var något som skurrar för Thomas Ströbeck redan då. På den resa? Ja. Men leker alltså när han reser på tur med en kompis och så får han en känsla att han sitter och noterar sig liksom en livans. Ja, man kan tänka sig det i alla fall. Alltså, som sagt, de var som på ett vis konstnärspartners i ett spill liksom, men det gick för långt. Och själv så fick Thomas Ströbeck med om den här boken för hans dotter såg ett plakat i Köpenhamn och ringde till honom i Schweiz. Vad är det rättssaken att rätsa? I två ord, litterärt identitetsstyveri. Alltså Thomas Skade Rasmussen har saksökt författaren för att de har använt hans riktiga namn, hans riktiga ålder, hans adress som är verkligen namnet på hans barn, historier runt hans skilsmisse och flera saker som är helt verkliga. Dessutom har han tillagt en del meningar och synpunkter som den här manfiguren framför som Thomas Skade Rasmussen Ströbeck inte själv menar att han besitter i verkliga livet. Så författaren som grubblar sig in i hodet hans i tillit att bruka hans virkliga namn och adress och mål. Men alltså, han holdt jo ingenting hellig her, tydeligvis. Denne Bille Nilsen, eller hva han har for guds skyld heter i dag. Post-silikondokka som han gravde i bakken. Altså, ikke engang barna til hans ekskollega har liksom fått slippe unna, og likevel så får han medhold i å trykke det. Så hva sier dommen? Dommen sier altså at forfatteren Klaus Beck Nilsen, altså også tidligere kjent som Helge Bille Nilsen, og Thomas Beckverk, som det står på omslaget, han kan fritt ta ett foto av Thomas Skade Rasmussen Ströbeck, sätta på omslaget till sin roman Suveränen och skriva om Ströbecks virkliga liv, om hans barn som sagt, detaljer runt hans liv och fantisera ganska fritt och ändå komma undan med det. Kallar det roman så är det helt. Gutten liksom, ett begrepp som poppar upp som helt centralt i den diskussionen är autofiktion. Ja, alltså det är en typ av text där författaren står i centrum, använder sitt eget namn och man läser som en roman, men eftersom det är en del en sorts fiktion, men som är knut som är styrt runt det egna jaget. Man har ett namnefällskap med författaren. Men det är svårt att skilja på vad som är fantasi och vad som är fri fiktion. Samtidigt så förekommer det saker alltså, som är definitivt en ren dikt. Men det är väldigt svårt för en läsare att förhålla sig till vad som är sant. Vad snabbt är? Ja, det finns en man i Köpenhamns universitet som heter Paul Berendt och han är expert på autofiktion. Han skriver böcker om det och forskar massa på det. Så vi ringde honom i morse för att höra alltså, vad det är egentligen som författaren gör här när han använder den andra mannens namn. Det är inte St. Patrick's Day. Men är det som jag firar med 14% arbetslöshet och nästan 800 miljarder kronor i gäldsbörd i strax? Och den ukas sällskapslöve har bokstått i Japan, skrivet en doktoravhandling om livet på Toyota-fabriken och har den sista utgångsidan. En ting er jo at det er jo mindre attraktivt for de å være i Irland. Veldig mange kom jo til Irland for å få arbeid i den perioden økonomien gikk veldig oppover. Og det er klart, nå er det mindre arbeid å få, og mange innvandrere, mange spesielt fra Polen og ellers i Øst-Europa, har jo allerede reist tilbake, for det er ikke arbeid å få. På den andre siden så reiser jo også, fordi at tilliten
til det politiske systemet sånn det hadde vært, og til, for så vidt, til næringslivet, var på et minimum. Og det sier jo litt om så dramatisk det var at det største partiet i Irland, altså Fianna Fáil, som hadde vært det største partiet omtrent siden det ble dannet på 20-tallet, gikk ifra å ha støtte på 41% til 17% ved siste valg. Det litt dramatisk, altså, dette tillitsbruddet. Så de har en vanskelig jobb, for det klart de kommer til å sette i gang en plan om innstramming, og det å stramme inn i en situasjon der veldig mange går arbeidsledige, og det blir virkelig ikke enkelt, og spesielt når det gjelder de yngre grupperne, så er arbeidsledigheten veldig, veldig høy, altså oppi 50%. Takk skal du ha, Sissel Rossland, forsker ved Rokkansenteret i Bergen. Radioselskapet. Jordskjelv, tsunami og ødelagte atomkraftverk. Hvilke egenskaper har Håkan Juholt viset som skulle kunne modernisere Sosialdemokratiske partiet? Altså, det kan virke litt som om Juholts oppdrag kan bli å stabilisere det Sosialdemokratiske partiet, snarere enn å fornye det, eller endre det voldsomt i en eller annen retning. Altså, Juholt er en biolog og ingen typisk administrator, som flere av sine forgjengere. Men i den situasjonen sosialene er i nå, så er det viktig for dem å gjøre at tidligere velgere kjenner seg igjen i partiet, og kan gå tilbake for å stemme på dette partiet, og føle seg trygge og hjemme hos sosialene. Så det kan synes som at det er... Iran, som jo da amerikanernes fremste motstander, kan du si, i Midtøsten. Så her ser man gjennom fingrene at et land sender inn soldater til et annet land, fordi det er på en måte også i hvert fall i amerikansk interesse. Så vidt jeg vet, så har ikke norsk regjering kommentert dette enda, men det er ganske positivt at dette skjer. Og om det er nok til å dempe det opprøret i Bahrain, det vet vi ikke, for det er jo ikke et opprør som bare var bestått av skier. Det er jo også, kan du si, at på tvers av disse religiøse skillene så er det mange som har ønsket endringer. Om ikke at kongen går av, så har de ønsket en demokratisering av samfunnet. Hvordan er situasjonen i Bahrain nå, kort til slutt? Det er jo at en del mennesker fortsetter å demonstrere. Det er veldig lite dialog på gang i Bahrain. Kongen holder fast på sitt. Han vil ikke gjennomføre noen grunnleggende endringer. Litt økning i lønningen, men ingen grunnleggende demokratiske endringer. Og altså nå kommer det 1000 soldater fra Saudi-Arabia, 500 politifolk fra Qatar, og kanskje er det enda flere på vei utenfra. Takk skal du ha, Gro Holm, utenrikskommentator i NRK. Radioselskapet. Øystein Greni, velkommen. Tusen takk. Gratulerer først med stående ovasjoner fra et samlet kritikerkorps. Det er herlig. Tusen takk for det, ja. Ja, hvordan har det vært å lese avisene de siste par ukene? Jeg leser ikke. Jeg får høre om det, så jeg blir veldig glad. Ja, jeg leser aldri kritikker, for... på samme måte som jeg blir, ja det er helt sant, og på samme måte som jeg blir kjempeglad når folk sier noe hyggelig, så blir jeg bare så sinnssykt mye mer opptatt av de dårlige tingene, og det kverner rundt i skallen til jeg en vakker dag ligger i kista, så jeg bare vet at gamle deler andre har kastet, så man kan bygge noe fint av det, og det er sånn jeg har bygget. For det forsvinner jo ikke. Nei, det gjør vel forhåpentligvis ikke det, og så er jeg en skrotniss av natur, og da liker å lodde og skru og mekke og sånt. Du bor altså i Los Angeles, det er derfor denne gjenvendingsstasjonen hadde engelsk tekst, og sjelden har vel da en rockemusikers nye sivilstand som single blitt gjenstand på mer analyse i musikkpressen også. Hvordan har du opplevd det? Altså, det er ikke helt heldig, men altså... Det er klart i forhold til familien min og ny kjæreste, ekskone og alle de tingene der. Så jeg prøver å si hele tiden at liksom, det er så mye annet spennende vi kan snakke om. Kan ikke tone dette litt ned? Men det er det folk vil ha, og det er klart det er jo det. Det er veldig mye av energien til låtene ligger også. Så kan på en måte da velge å ikke snakke med folk i det hele tatt, eller bare være ærlig, og jeg tror... Jeg har på en måte valgt å tenke at vårt publikum og folk som er interessert i det vi driver med er vennene våre, og jeg føler at vi stort sett får den respekten og behandlingen også, så for meg går det greit. Jeg vet av og til er det litt tøft for familien og sånn, men jeg prøver å gjøre så godt jeg kan, balansere det ut litt.
Men sånn ellers, hvordan en vanlig dag som rockstjerne I Los Angeles? Det ikke så mange av oss andre som har opplevd det. Du sier at du kjører hjem fra surfing. Det blir jo på de roligere dagene for veldig mange døgn I året. Vi jo på turné eller jobber I studio, men en vanlig dag ellers blir jo da ideelt sett stå opp kanskje sånn I femtiden, grytidlig, og stikke på stranda, surfe, vente til trafikken legger seg I mottagelse, mens her jo ting sånn ordentlig rockestjerneaktig, ikke sant? Hvordan reagerer de amerikanske musikere? Nei, jeg ser at de ler, og liksom de synes det veldig gøy å være med på, da. Og nei, det var ikke første setning engang, det på en måte det kapitlet heter. Da telefonen ringte, sto jeg på kjøkkenet og kokte en kjele spagetti. En kjele spagetti. Hvem det som sier at jeg står og koker en kjele spagetti? Koker ikke kjelen, da? Nei, altså... Det kanskje, ja... Og plystret til en FM-sending av overturen til Rosinis, den tyvaktige skjære. En FM-sending, det klart, jeg ville aldri få en morsmålsbeherskelse og sånn fingerspitzgefühl som folk som har vokst opp med språk, eller sånn som jeg har med norsk, da. Men jeg tror jeg har en stemme som interessant uansett. Uansett, Øystein Greni, trekk opp fuglen av Haruki Murakami, skal få sin plass I Skammens bokle. Tusen takk for den. Skal vi plassere den inn? Nei, det kan jeg ikke gjøre, for dette jo NRKs bibliotekutgave, og når jeg straffet den med et par spørsmålstegn I margen og understrekninger, da, så det får være nok. Ja, da har vi I hvert fall biblioteket hvor de kan finne igjen boka når de ikke får den igjen. Tusen takk for at du kom til Radioselskapet, Øystein Greni. Radioselskapet. Så skal jeg bare gjøre oppmerksom på en liten e-post vi fikk I forbindelse med at Øystein Greni kastet den norske oversettelsen av Trekk opp fuglen av Murakami. Det Ika Kaminka, Murakami-oversetter fra japansk, som skriver at hun nettopp hørte Greni om Trekk opp fuglen. Interessant. Det hadde vært veldig fint om dere kunne opplyse om at Trekk opp fuglen og flere av de andre tidlige oversettelsene ble gjort fra engelsk, og at dette ikke gjøres lenger. Da det gjort. Radioselskapet. Det var uhyre interessant, og jeg tror at det vil få mange av oss til å begynne å samle sommerfugler. Det jo sånn at vi kan begynne å danne en sommerfuglsamleklubb, og så kan vi få hver vår samling og bytte sommerfugler innbyrdes, slik som for eksempel frimerkesamlere gjør. Radioselskapet. Lengst vest I Ottadalen ligger verdens kanskje mest undervurderte sted. Radioselskapet har bestemt seg for å trekke Skjåk ut fra glemselen og fram I glansen i stedet. Så nå skal vi nok en gang sette kursen mot stedet som så rikholdig og mangfoldig, og spesielt at det gjerne kan kalles Bygde-Norges svar på både Sereptas krukke og Pandoras eske. 4,6 ganger større enn Oslo, nesten like tørt som en ørken, og med I bølge som...